Vi i Redningsselskapet i Region Vest, vi har mange samarbeidsprosjekter som vi gjør med andre avdelinger. Denne gang så har vi en glad nyhet som vi har lyst til å dele med alle dere andre. Da er det sånn at vi på Christian Gerhard Jebsen 2, vi har stadig vekk behov for litt forskjellig utstyr. Så da har vi satt oss ned og laget en liten anbudsprosess og fått fantastisk hjelp av Endre og Dag Kjetil på distriktskontoret til å sende noen søknader for å se om vi kunne få litt midler til det. Vi har blant en av tingene, to av tingene modtatt en gyrostabilisert kikkert, som er veldig anvendelig i dårligt vejr. Og den kan vi bruge til at finde og identificere objekter eller personer, eventuelt i sjøen. Vi skal også bruke penger på løfteballonger, som kan brukes til å heve mindre båter som har vært uheldige i vårt område. Resultatet av denne prosessen, da, som er gjort i samarbeid med distriktskontoret, er da at vi har fått tildelt 127.600 fra Bergen kommune. Et helt fantastisk resultat på et veldig, veldig godt samarbeid i Region Vest. Og det er vi så glad for! Hey!